Jeg hadde jo noen andre trasher her da, og var jo for så vidt fornøyd med det. Det var jo en aktiv 1000 den første, og så eller Masi Harris i sekketrasher, ja, først, og så var det en aktiv 1000. Og etter det så var det en sampotrasher. Den hadde vel i 3 år, og så i potetønna i 1980 da, med duerstid, da handlet han av der. Den da kostet 157.000 den gangen, og uten innbytte så betalte jeg 130.000 for den. Og den har jo da gått siden i, skal gå den, går den 41. sesongen nå i år. Og påkostninger, det har vært helt minimalt. Jeg har ikke skiftet en eneste kjede på den, jeg har jo skiftet en par varatorheimer på den. Har ikke skiftet et eneste lager der, jeg vet om jo kanskje et lager opp i kantanken, det er det eneste. Og batteri da, selvfølgelig. Og så i 87, da var det jo veldig mye nedbør og gøy, altså da hadde jeg hadde litt små hjul på den, jeg tror det var 13 tom, og så nå satte jeg på en 15 tom, og etter det så har det ikke vært noe problem. Og så hadde en kamerat som hadde laget, var forresten Basse Gammel, far til, eller Ive Gammel, som er redaktør i Norsk Landbruk. Han hadde en lokal kart og så laget en sånn saks bak på træsjeren sin, for å bo på sånn gammel var det veldig bratt. Da tenkte jeg at det måtte være ideelt hos oss også, gjennom at det er så bratt her. Så det var en som heter Borger Hamar, som driver Sjøsteverster, bor i Tingestad, som laget noen sakser for meg. Og da gjør det at når jeg kjører oppadover, så kan jeg heise den opp, så ser du det på bildet. Jeg er vel ikke helt sikker på akkurat hvor mange centimeter her, men at det er en, ja, skal vi si, 70-80 centimeter må det være. Så går jo noe fantastiske bakker da, og så er jo da Sjolla er jo omtrent i vater, så sånn at jeg korrigerer direkte med hydraulikken. Så det er jo, for å se, det er litt, jeg har jo sett på video fra Italia, der er jo masse baketrasjer som både letter seg på vater seg og greier, så nå har vi akkurat kjøpt en Erlexion 420 da, og den, det er jo, vi har jo bare så vidt prøvd den. Virker jo som er veldig solid, men det er klart at den patenten der skulle gjerne hatt på den trasjeren der. Ja. Så ja, det er, jeg må jo si at det er nesten helt unik at det kan kjøre så lenge med en trasjer og så ikke ha, nå har ikke vi så gjort mye da, men det har jo en par hundre mål totalt, vær så. Og så er det en ting til da, vi bruker den jo i våren da, når vi sår, for at da kjører vi kødet vårt gjennom en sånn aspirator og så opp i tanken på trasjeren, og så fyller vi det opp i rapiden. Og så lenge det ikke er noe store reparasjoner på den, så må vi nesten, kan vi ikke kvitte oss med den i hvert fall. Ja, for det er jo, må være virkelig behov for noe sånt. Det er jo en hoppbakke i hagen, så det er jo litt betegnende for terrenget. Ja, ja, det er voldsomt bratt her. Det er så bratt her at det er på grensa. Det er nesten, men å kjøre oppover, det går jo greit da, men hvis du skal, det er klart det leter jo mye mer på drivverket når du skal ha den patenten der, for da kjører du, der hadde du ikke kjørt hvis du ikke hadde den patenten. Men det har aldri vært noe gærlig med drivverket på den, og det er ikke på det 41 år, så vil jeg påstå at jeg tror ikke har skiftet olje på nedgiringen på den menn 3 ganger. Så en trasher med så lite påkosten, og det er nok en sag av flott. Nei, den er fantastisk. Tok all over i 1974, altså forpakket jeg litt der, før i der. Far min, han døde, ble begravet den dagen jeg fylte 15 år. Da. Og han kjørte ikke traktor, for at han hadde kjørt oppå Majorsalm, da, så Jens Alm hadde en D-ring, og der var en Trond Grini som var her på leiekjøring, og så skulle far min kjøre bak lovene, og så kjørte de Velis og så Velven. Og da var det ikke å få noe på den noe traktor etterpå. Så kjøpte vi da en første traktor vi kjøpte, det var en
Ja, vi hade en guldfisk där 57 som egentligen bassvärmen köpte, men jag ville inte ha den, så det var en onkel av mig som lejekörte här då, till vi köpte den 35 61. Och så jag har ju kört där sedan. Så då var jag väl en 13 år då när jag började göra det. Så jag har ju kört tillbaka här och ja, har gjort ju våren med den 35 och hade ganska mycket pot efter att på att ta med rismus och bältemaskin och flötte kasser och så det är lite utveckling. Så jag är ju vant att så här i backa då, men det har ju väl kanske när vi körde den med den Masi Haris skutersen, den var ju inte bromsrumten på det, jag tror den heter parkeringsbroms. Ja. Och då stod mor med bakparten inte säker och jag körde, vi visste väl egentligen inte hur farligt det var någon tas. Men det har gått bra. Vad var bakgrunden i sin tid då för att du valde att köpa en Klas-treske? Ja, det var nog i 74. Ja, i 1974 då hade vi den där i Masi Harrisen för jag köpte och så det var första året jag gallbrukade då i 74 och då levde det ju 150 ton med potetter för 22 öre kilon. Och så hade jag lånte jag en trasje till en nabo som hade en aktiv 800, men den var väldigt smal i mellan hjula. Så den var jag inte noe særlig begeistret för. Men så ungkaren min, Mån Svartum, han hade da kjøpt ny Klas Konsul med 10 fot særabord og brede hjul. Og da fikk jeg låne den. Og da tenkte jeg at sånn en skulle likt å hatt. Men da kjøpte jeg en aktiv 1000 først, og det var jo egentlig en aktiv 800, bare at det var 10 fot skjærebord og som var bredere mellom hjula, og den var jo veldig stabil. Men den hadde jeg vel bare i 2-3 år eller noe sånt. Og så kjøpte jeg en Sampo 360, hadde den i 3 år. Og så kjøpte jeg den klassen. Og det er vel, var det nesten å si at den var en av de beste handlene jeg har gjort. Du har ikke vurdert å bytte den før nå i nyere tid? Nej, jag har inte tänkt att byta den helt alls egentligen. Så där är ju, visst du spelar upp nu med den andra så går det ju annars att köra lite med denna fortsatt, den för den virker den. Ja, och snära och sitta upp där och betjäna den domen. Den är väldigt lätt och fin att köra egentligen. Det gör ju lite på den, men förr så hade jag en sån en trashhjälm med som tog en lut bakpå, men jag har haft en par såna med motor har gått så nå bruker jeg munnbind, og så har jeg briller og en høggehjelm. Og så kjeldress, det går det. Jeg har jo kjørt sånn i alle år, så når jeg ikke har prøvd noe annet, så er det jo greit. Jeg har jo ikke kjørt. Vi hadde jo en 68, Klas 68 S, da, som jeg har kjørt med siden jeg kjøpte den vel i høsten i 2014. Da. Så svigersønnen min som kjører, men han er litt allergisk, så han vil ha en med hytte på. Så vi har jo egentlig brukt begge to vi. Han har kjørt den med hytta, og jeg har kjørt den uten. Men så er det jeg som kjører kønning på tørka, da, så da blir det ikke så mye jeg får kjørt. Men han har jo jobb, han, da, så det hender jo at jeg kjører hele dagen med den gamle. Og det trives du med? Ja, det går det. Så lenge jeg så er som er nå, så er ikke det noe problem. Fra fortsatt god skurånd. Jo, takk for det.